Det regner ikke noe særlig I Vestlandets hovedstad. Det vel det mest positive vi kan si. Men det har regnet, og det skal regne. Det bare noen timer med opphold midt på dagen, så begynner det å regne igjen I natt. Surt og kaldt heter det I en rapport jeg fikk fra Stavanger, og det tror jeg så gjerne. Jeg ønsker alle I Stavanger en riktig, riktig god søndag. If you don't have any art, you're pretty much lost. Den skal folk døde uten lovverksomhet.